helgen har vært kjempeknall. Veldig stort, synes jeg da, å få ha en skikkelig jentehelg. Vi har storkoset oss alle sammen, og vi har fått prøvd oss veldig mye i forhold til at vi slipper å ha dere karene pressene oppi hekken på oss. For meg så var dette en kjempemulighet. Og har ikke vært for denne helgen her, der banen var lukket kun for oss jentene, så har jeg sikkert aldri kommet og tørt. Så det var kjempetiltak, og vi har haft det utrolig artig, og jeg har lært kjempe mye. Og jeg føler at jeg har fått det en del av. Jeg fikk noen lånebil med kjæresten, så da var det egentlig alt lå egentlig rett opp, at det bare var å hive sunt og få prøve.